Startbilen svinger inn mot oppløpssida og startstedet med seks ekvipasjer bak startbilen, dagens 7. V5-4. Starten har gått i dagens sjuende løp. Galopp 1, Lysengshorn mot tet 4, Uller AK. Galopp før bilen slapp feltet har det vært for 3, Anna fra Skaråsen. 4, Uller AK med 6, Gryttingknerten på utsida. 3, DS 2, Kosmar, deretter 5, Oskar avslutter i første spor, gjør 1, Lysengshorn. Ny leder da, 6, Gryttingknerten. Vi nærmer oss første 500 meter på kilometerdia 26,1. 6, Gryttingknerten anfører dagens 7. foran 4, Uller AK, og utvinner 2, Kosmar. Som tredje og siste hest i første spor er 1, Lysengshorn. Andre bare utvinner 5, Oskar. Vi er på vei gjennom svingen med 6, Gryttingknerten i føringa, har på utsida fortsatt 2, Kosmar. Følger en bit bak feltet, gjør 3, Anna fra Skaråsen, første 1029 blank. Ragnhild Bjørnbett og 6, Gryttingknerten med runden igjen, har på utsida 2, Kosmar, 4, Uller AK følger i rygg. 1, Lysengshorn, tredje innvendig, andre par utvendig, 5, Oskar, men fortsatt der foran Marius Krokan Drente, Gryttingknerten. 4, Uller AK følger tett, fortsatt i dødens posisjon 2, Kosmar. Første 1500 på 30 blank. Vi er midt på den siste bortre langsida. 6, Gryttingknerten, 2, Kosmar, 4, Uller AK følger på. Så har vi avslutningsvis 5, Oskar, 1, Lysengshorn. Vi har 500 meter igjen til mål på veien den siste svingen. Fortsatt 6, Gryttingknerten, 2, Kosmar. Det strekker seg mer og mer i feltet. Der foran 6, Gryttingknerten, 2, Kosmar. Følger rygg, gjør 4, Uller AK. Jobber på der bak, gjør også 5, Oskar, ut i tredje fjerde spor. Nå 1, Lysengshorn. Vi er på vei inn langs oppløpet. 6, Gryttingknerten, 2, Kosmar, 4, Uller AK. Flere med sjans, 5, Oskar, lengst ut i 1, Lysengshorn. 4, Uller AK med et, kanskje et lite grep lengst inn, 6, Gryttingknerten, 1, Lysengshorn ut i banen, men det er 4, Uller AK, Frank Vestberg.